Ja, Lars, det der, det ser pikene ikke enkelt ut. Kan du sette og fundere på, Lars, du ser så tankefull ut i kveld? Ja, det er noe det her kryssordet. Åja, du setter med det enda. Siden jul. Og nå mangler du noen ord, skjønner jeg, va? Ja, det er et ord på tre bokstaver. På tre bokstaver. Ja, er det loddrett eller er det vannrett? Ja, det er det jeg ikke vet. Da har du noe å sette og fundere på. Og du sett med den der idioten. Ja, jeg gjør jo det. Ja, det er en kabal. Ja, sånn ja. Da setter jeg med to. Ja, kom inn. Ja, god kveld. Hei, god kveld. Er det lett? Er det lensmann? Ja. Ja, det er nok det. Er det lensmann som... Ja, det var litt av en overraskelse, det. Du har ikke gått feil, nei. Nei, jeg har nok ikke det, Oluf. Nei. Er du ute og går så feil? Ja, du vet, Oluf, noen må jo holde apparatet i gang. Hva slags apparat som skulle være i gang? Ja, rettsapparatet selvfølgelig. Åja, nei, ja, det er klart, ja. Lensmann, Lars. Åja, sånn. Jeg må si, men ja, lensmann, jeg regner med at du kommer ikke hit for å be meg å sette. Så jeg må si, du får sette, du. Ja, vel, takk skal du. Ta den stolen der. Ja, ikke i panser du bruker, vel? Nå, det lensmann, så at det med pikene sine var uventet. Ja. Ja, hvordan er det, lensmann? Vil du ha deg kjeft kaffe? Jeg ser kjelen koke her. Ja, det kunne smake. Ja, det vet du noe faen så lite. Jeg må jo akkurat må låne Lars et krus. Ser han fint krus, han Lars. Det er sånn glimt-krus. Glimt. Bodø-glimt, ja. Sånn krus jeg kjøpte da det der Bodø-glimt var på topp. Jaha. Han Lars var liten. Ja. Ja. Og... Vær forsiktig, ikke knus til det antikket. Ja. Jeg bruker noe bare å spå i det nå. Ja. Jeg har sett mye katastrofer i det her. Du har det, ja. Jeg trenger ikke å fare til Aspmyra for å se dem nå. Her er det full steam, ser jeg. Åja, lovens armene er lang, ser jeg. Det er ikke en kore ryk her. Ja, takk. Det er bra. Skal du ha kaffe, Lars? Å, nei. Lensmannen har jo knabba koppen. Nå, det er lensmannen som kommer på besøk. Var det god? Vil du ha noe oppi kaffen? Jeg mener selvfølgelig fløte. Nei, takk. Jeg tar han svart. Ta han svart, ja. Ja, pappa, han er god å lage fløte. Jaha. Det står bra til her i huset. Hva sier jeg? Det står bra til her. Ja, foreløpig så. Jeg regner med at lensmannen kommer ikke hit bare for å se hvordan det står til, så... Så jeg spør hva svarten slags galt er det noe har gjort. Nei, du har ikke gjort noe galt, for en gang skyld av den her, så... Nei, det er en Lars Radkatli jeg skal tak i denne gang. Lars? Ja, han er ved sønnen din. Ja, det sier... Lars! Hør du, hva i svarten er det nå du har rota deg borti, hva? Hvem er? Ja, du, ja. Jeg har ikke peiling. Du har ikke peiling, nei. Nei, det ville være rart hvis du det hadde. Saken er den, Oluf, at jeg har et farskapsforelegg å komme med til Lars. Lensmann? Ja. Du må unnskylde, men jeg har falt bort et øyeblikk her. Jeg skal slutte å drikke. Jeg
synes så tydelig du sa du hadde et farskapsforelegg å komme med til han Lars. Så når man sitter inne med kinoa på, man hører så steiker mye rart. Nei, du hørte ikke feil denne gang, Oluf. Det er nemlig ei Laura Hågen som har oppgitt han Lars som barnefar. Og nå krever hun selvfølgelig bidrag. Og ellers har lensmannen det bra. Ja da. Og kona har det bra. Ja, ja. Så hun fantaserer ikke hun, nei. Nei, nei, nei. Nei, var det fint? Var det fint, hun, ja. Det var noe enda godt. Ja, er du lensmann? Ikke suspendert, du, nei. Nei, nei, jeg er lensmann. Ja, det er det noe like før, jeg. Oluf, jeg vil bare at han Lars skal skrive under på dette dokumentet, skjønner du. Så får vi saken ut av verden i kveld. Ja, hvis ikke, så må han møte i retten. Han Lars? Ja. Han som sitter der? Ja. Som påstått barnefar? Ja. Lensmann, nå har du kjent deg godt ut. Du skjønner, det er jo noen som holder deg for av. Nei. Svarten han der poden der, han er jo ikke kjønnsmoden enda. Ja, hvor gammel er han, Lars? Hva sier jeg? Hvor gammel er han, Lars? Hva du er? 22. Ja, akkurat. Ja, ja, men han er like sent utviklet i begge enda. Nei. Det ser ikke sånn ut. Hun Laura har nemlig fått tvillinger. Hun har fått? Hun har fått tvillinger. To velskapte gutter. Og Lars, bidrag for dem begge blir rundt 1100 kroner i måneden. Og det er jo vanlig, Oluf, at man betaler i 18 år fremover, så det tuller jo på seg etter hvert. Så hvis han Lars, hvis han Lars vil gjøre opp i kveld, så er det helt i orden. Da blir det 200 000. Kan du gjenta kronebeløp i bokstaven? Ja. 200 000 norske kroner. 200 000? Ja. 200 000? Ja da, Oluf. Men det var litt av en utbetaling. Hva? Ja, ja, ja. Ja, Lars, jeg får gratulere med Laura. Hun har full klapp på V6 her. Og du satsa på den kallosoppa, hva? Den der Hågenfluxa. Er du klar over? Hun har travet inn 200 000 i første løp. Og du, kusken, du bare peisa på, hva? Ja, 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 det var jo du som sa at jeg skulle legge meg ett år. Legge deg ett år, ja, men fanken, du har jo lukket mye nærmere, du. Oluf, er det da sånn å forstå at han Lars vedkjennes i farskapet? Nei, du kan, det må jo være misforståelse, han må jo bare forveksle med en annen i mørkene. Nei, han kjenner jo vel, Laura. Nei, det er jo det han ikke gjør, han kjenner jo ikke. Jo, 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 jeg spurte om å få kjenne. Høre på han der, han vet jo ikke at Trump er kring på han der. Du gjør ikke det? Jo, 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 jo. Jo, jeg kan godt fortelle deg hvordan det er med fremme. Lars, hvis du nå sier et ord til i kveld, så er jo Laura enka. Men Oluf... Og det er før hun vet hvem hun enka til. Ja. Men Oluf, hvis det er så mye tvil, så kan vi få tatt blodprøver av han, Lars. Ja, det må du gjøre. Klart, blodprøver må du ta, for har han gjort det her, så må han jo ha gjort det i fylla. Lars, hører du hva katt i svarten har denne katastrofen skjedd, hva? Jeg sjekka opp på 17. mai. Kan du si at du... Jeg sjekka opp på 17. mai. Hør du, han sjekka opp på 17. mai? Hurra! På 17. mai, hva? Hva du under ja, vi elsker, hva? Ja, hva de toget? Hanken, har du gått med hele 17. mai-stasen ut, jeg gutt, hva? Nei. Nei, nei, vi var med og lekte på idrettsplassen noen kveld. Å, oh, ja, sånn, ja, ja, vel, ja. Og Laura kastet på stikker, hva? Nei, vi var med i sekkeløp. Å, oh, i sekkeløp, ja. Jeg var med i sekkeløp, hører du. Ja, det er en ny form for seksuell samverd vi har startet med. Jeg kom til å tenke på at du burde snakke alvorlig med han Lars om det her med prevensjon og sånn. Prevensjon? Ja, det finnes jo prevensjon også for mannfolk. Ja, det vet jeg, men finnes det for han Lars? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg har lest om den der spiralen, kan man ikke? Kjøp en sånn og legg i sekken til han.
Så hoppet han lett der til skogen. At han hoppet over og løde. Da må du si det, for det er bedre når du er her. Til den karen der. Du sier det, ja. Men nå skjønner jeg det alvor. Jeg må pika. Det går opp med noe her. Det er et prevensjonsmiddel som jeg har prøvd i all år. Det har vært kjempeflott. Ja. Ja. Men du, er det godkjent av helserådet? Er det godkjent av helserådet? Helserådet? Jeg har jo ikke hatt noen gang med helserådet. Godkjent det, det. Ja, men er det... Da fikk det bare en gang. Ja. Jeg har vært uheldig med 17. mai-feiringen også. Ja, men... Uansett er han velger land. Nå vil jeg lese meg skal være vitt her og si du skal være vittne. Så skal du få se på prevensjonsmiddel som han nesten er gang i. Ja, men... Kommer du ikke hit med en sånn farskapssak en gang til? Ja, men... Lars, du skal bare range gøyre av deg, for nå skal jeg hente den store krakken og så han røde.